Jeg Jorunn Horgen, 43 år, gründer nå, og jeg har tidligere vært idrettsutøver. Jeg har utviklet da et konsept for å koble da ledige stillinger og jobbsøkere på en enkel og effektiv måte. Og målet da å finne rett person til rett jobb på alle nivåer. Det handler om å bruke den teknologien som finnes, samtidig som vi har integrert et kvalitativt element da, som går på en analyse av personlige egenskaper, som vi tror i mange tilfeller vel så viktig som hvordan CV-en din ser ut. Så med et analyseverktøy så tror vi det lettere å finne da de personene i forhold til den jobben den skal fylle. Og i forhold til det så det jo da webbasert verktøy. Vi har mobilkommunikasjon som gjør det raskt og enkelt å få tak i jobbsøkerne og kommunisere med dem. Og for arbeidsgiverne så får de da en rangert matchliste å forholde seg til, så en kan automatisere de prosessene som normalt sett har blitt gjort mer manuelt. Et eksempel Barnas Hus. At de har behov for nye mennesker i en hektisk hverdag. Så det enkelt å registrere en stilling og raskt få tak i de rette menneskene. Jobbsøkere som har meldt sin interesse for en jobb på Barnas Hus, eller andre kandidater i basen, de blir da varslet når det en jobb som matcher deres jobbønske. Og de kan enkelt søke på stillingen via mobilen eller via web. Og alt da samlet på et webbasert verktøy, slik at den enkelt kan finne ut hvilke personer det jeg skal bruke tid på å intervjue. Så målet jo at arbeidsgiveren da kan kutte tid på de manuelle prosessene og fokusere på samtalen med de jobbsøkerne som de riktige. De kundene som har stor turnover, og gjerne i servicebransjen, så det viktig å effektivisere prosessene. Og ut ifra både kjeder, butikker, kjøpsentre eller andre servicenæringer, så effektiviserer vi prosessene. Så tids- og kostnadseffektiv løsning og rask bemanning.